Sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. Hvis du ikke har hørt meg før, så heter jeg Tuva, og i dagens video skal jeg vise dere hvordan jeg lager oktober-setupet mitt i bullet journalen min. Det temaet jeg har valgt for oktober er høst, men før jeg begynner med selve setupet, så har jeg tenkt å vise dere hvilke produkter jeg kommer til å bruke i denne videoen, og jeg har også tenkt å gi dere en liten flip-through av september-setupet mitt. Denne måneden har jeg faktisk valgt å bruke flere fargeblyanter enn tusjer. Det ser kanskje ikke sånn ut når jeg viser dere produktene, men dere kommer til å se det i løpet av videoen. Så de produktene jeg kommer til å bruke er noen Tombow brush pens, noen fargeblyanter fra Faber-Castell, en 0,3 mm tykk tusj fra Stettler og en lineal. Så da kan jeg vel egentlig bare gi dere en flip-through av september før vi starter på selve setupet. Når det kommer til kalenderen i september, så er det egentlig ikke så veldig mye å si om den, så vi kan egentlig bare gå over til mood-trackeren min. Som dere kan se, så var september en ganske ok måned, men som dere ser på habit-trackeren min, så var jeg ikke så veldig flink til å ikke spise godteri denne måneden, så jeg må skjerpe meg på det. Jeg vet jeg sa det forrige måned også, men det skjedde ikke, så jeg må faktisk bli flinkere nå. For en gangs skyld så har jeg faktisk fylt ut playlisten min før jeg begynte å filme, sånn som dere kan se. Og hvis dere har lyst til å høre på disse sangene, så har jeg linket de Spotify-lista mi nede i beskrivelsen. På ukesidene mine så har jeg for det meste bare fylt ut dagene og ikke dekorert så mye enda, så det er ikke så mye nytt å vise der. Så da kan vi vel egentlig bare gå over til oktober-setupet. Som dere ser så starter jeg med å skrive opp oktober før jeg tegner opp 2 gresskar nederst på siden. Jeg forbinder egentlig ikke gresskar med høsten, men oktober er også Halloween-måneden, og jeg forbinder gresskar med Halloween, så derfor valgte jeg å ha med dem likevel. I tillegg så tegner jeg opp et tre, fordi jeg føler at et typisk tegn på at det begynner å bli høst er at bladene faller av trærne, og derfor har jeg også tegnet en rev som ligger oppå en haug med fargerike blader nederst på siden. Jeg har også tegnet opp et par blader som flyr i lufta, fordi jeg også føler dette er litt typisk for høsten. Og da kan vi egentlig begynne å fargelegge, og som dere ser så har jeg valgt å bruke 3 forskjellige farger på treet. Grunnen til at jeg gjorde dette er fordi den brunfargen jeg har er alt for lys alene, og jeg ville at fargen på treet skulle bli så bra som mulig, så derfor valgte jeg å bruke litt svart og grønt i tillegg. Denne metoden brukte jeg også på gresskaret og på reven, ved at jeg brukte både oransje og grønt på gresskaret og både oransje og brunt på reven. Og jeg brukte også grønnfargen min over fargen som jeg brukte på bladene som flyr i lufta, for å få dem til å se litt gamle ut. Til slutt så bestemmer jeg meg også for å tegne opp noen blader på dette treet, fordi jeg synes det ser litt tomt ut at alle bladene har falt av. Og jeg fargelegger disse i mange forskjellige farger, sånn som jeg gjorde med bladene på bakken. Og så gjør jeg også overskriften min litt tykkere, fordi jeg vil den skal bli litt mer fremhevet. Og da kan vi vel egentlig si oss ferdig med forsiden min, som vil si at vi kan gå over på kalendersidene. Jeg har valgt å lage overskriften på denne siden på en annen måte enn det jeg pleier, men jeg har sett ekstremt mange andre gjøre dette, og jeg synes denne metoden er ekstremt kul. Så det jeg gjør er at jeg bruker en oransje brushpen til å skrive opp oktober 2020 med store bokstaver, før jeg tar den svarte tusjen min igjen og skriver oktober 2020 med mindre bokstaver inni de store bokstavene, sånn som dere ser på skjermen. Deretter begynner jeg å tegne opp selve kalenderen, og denne gangen så har jeg ikke valgt å lage fulle ruter, jeg har bare valgt å markere hjørnene. Og som dere ser så fant jeg ut at det var både enklere og raskere å gjøre dette uten lineal. Deretter tegner jeg opp goalsboksen min, og som vanlig så er goals innenfor bullet journaling, YouTube, skole og annet. Og så tegner jeg opp et gresskar på toppen av boksen for å få litt mer detaljer. Og da kan vi begynne å fargelegge. For å beholde høsttemaet mitt så prøver jeg å bruke litt høstaktige farger, og de fargene jeg forbinder med høsten er for det meste oransje, grønt, brunt og rødt. Så disse fargene kommer jeg til å bruke mye i dette setupet. Og her kommer jeg også på at jeg har glemt å skrive inn tall i kalenderen. Da vil jeg egentlig si meg ferdig med hele kalenderen, og vi kan gå over på mood-trackeren min. Det første jeg gjør på denne siden er å skrive opp mood med store bokstaver og tracker med små bokstaver under. Og så tegner jeg opp et gresskar rundt hele overskriften. Deretter begynner jeg å tegne opp selve mood-trackeren, og dette gjør jeg ved å tegne opp 31 blader.
Og så skriver jeg selvfølgelig ned moodene mine, og de moodene jeg har tenkt å tracke denne måneden som vanlig glad, trist, sliten, moody, trøtt og helt ok. Og da kan jeg egentlig begynne å fargelegge. På denne siden det ikke så veldig mye å fargelegge sånn egentlig. Eneste jeg må fargelegge gresskaret og disse små moodboksene. Så da kan vi vel egentlig si oss ferdig med mood-trackeren, som vil si at vi kan gå opp på habit-trackeren. På denne siden så har jeg valgt å skrive overskriften på samme måte som på den forrige siden. Og jeg har også valgt å bruke samme setupet som jeg gjorde forrige måned, fordi jeg likte dette setupet veldig godt. Så det første jeg gjør å tegne opp 2 bokser over hverandre. Begge boksene 6 cm lange nedover, men den øverste boksen 9 cm bortover, mens den nederste boksen 6,5 cm bortover. Når jeg har tegnet opp begge boksene, så begynner jeg å skrive ned vanene mine, og jeg tracker de samme vanene som det jeg gjorde forrige måned, og disse vanene da å drikke vann, gå ut av huset, jobbe med skole, spille piano, trene, nå målet mitt i livesum, ikke spise godteri og snakke med noen. Jeg bestemmer også for å tegne opp et par blader nederst på siden, sammen med et gresskar og et lite tre. Og så begynner jeg å fargelegge. Og siden detaljene her ganske like som de jeg hadde på forsiden, så gjør jeg det på nøyaktig samme måte. Jeg må også velge ut hvilke farger jeg skal tracke vannene mine med, og jeg velger faktisk å gjøre dette med tusjer i stedet for fargeblyanter. Og da vil jeg egentlig si meg ferdig med hele habit-trackeren, som vil si at vi kan gå over på spillesesidene. På spillesidene mine så ville jeg at overskriften skulle dekke begge sidene, så jeg valgte å skrive play på den ene siden og list på den andre med store bokstaver. Og så bestemte jeg meg for å tegne opp 10 ting som jeg forbinder med høsten, og jeg har tenkt å skrive opp favorittsangene mine inni disse tingene. Som dere ser så har jeg valgt å tegne opp 5 ulike varme drinker, 2 blader, et eple, et gresskar og et lys. Og så har jeg valgt å legge til en firkant og en strek inni hver av tegningene, fordi det her jeg har tenkt til å skrive ned favorittartistene mine. Og så begynner jeg å fargelegge hele siden, og det første jeg gjør å fargelegge overskriften, før jeg går over på å fargelegge hver enkelt tegning. Jeg prøvde så godt jeg kunne å variere litt på hvilken farge jeg brukte på de ulike tingene, og selv om det var litt vanskelig å få det til siden de fleste høstting har samme farge, så føler jeg at resultatet ble ganske bra. Men da vil jeg egentlig si meg ferdig med spillesesidene mine, som vil si at vi kan gå over på treningstrackeren. Det første jeg gjør på denne siden å skrive opp 2 weeks shred på toppen av siden, fordi dette navnet på treningschallengen jeg har valgt for denne måneden. Som dere ser så velger jeg å lage overskriften på denne siden på samme måte som jeg lagde overskriften på kalendersiden min, før jeg begynner å tegne opp selve planen. Siden denne challengen bare varer i 2 uker, så kan jeg lage boksene mine litt større enn det jeg vanligvis gjør, og det gjør også at jeg får litt bedre plass til å skrive inn i hver av dem. Men likevel så måtte jeg bruke noen forkortelser for å få plass til alt inni boksen, så derfor måtte jeg som vanlig lage en forklaringsboks nederst på siden. Og jeg har som vanlig valgt å følge et av Chloe Tings sine treningsprogram. Og siden noen av øvelsene frivillig å gjøre, så skriver jeg også opp en boks nederst på siden, som jeg skriver optional ved siden av. Og da kan jeg vel egentlig begynne å fargelegge. Som dere ser så tabellen min for det meste grann, men jeg velger å markere de frivillige øvelsene med en oransje farge. Når jeg ferdig med å fargelegge hele siden, så kan vi egentlig si oss ferdig med treningstrackeren, som vil si at vi kan gå over på uke 1. Denne måneden så har jeg bare tenkt å vise dere 1 ukeside i stedet for alle 5. Grunnen til dette at alle ukesidene mine kommer til å se helt like ut, så jeg føler ikke at det nødvendig å vise fram de 4 andre. Så det første jeg gjør å skrive opp week 1, før jeg skriver 1. til 4. oktober inn i en boks. I løpet av måneden legger jeg selvfølgelig til flere detaljer på disse sidene, men akkurat nå kan jeg egentlig ikke gjøre noe mer enn å fargelegge det jeg allerede har tegnet opp. Og når jeg har gjort det, så kan vi egentlig si oss ferdig med uke 1. Og
Og også da hele setupet, for jeg har ikke noe goodbye-side å vise dere i denne måneden. Grunnen til dette er at uke 5 i oktober har 6 dager, som vil si at jeg mest sannsynlig kommer til å trenge 2 sider til de ukesidene. Og da får jeg ikke plass til å ha en goodbye-side i dette setupet. Tusen takk for at akkurat du så på denne videoen. Det betyr utrolig mye for meg, og jeg håper du har lyst til å følge med videre. Hvis du har lyst til det, så håper jeg at du trykker på abonner-knappen, og at du også har lyst til å gå inn og følge meg på Instagram. Der kommer jeg også til å legge ut et bilde av goodbye-siden som jeg ikke får laget i denne videoen, fordi jeg kommer til å lage den i en annen bok, sånn at jeg får postet den på Instagram likevel. Og jeg håper også at du har lyst til å sjekke ut spillelisten min på Spotify, som jeg har linket til nede i beskrivelsen, sammen med det treningsprogrammet til Chloe Ting som jeg kommer til å følge denne måneden. Det betyr også utrolig mye for meg om du gidder å kommentere og like denne videoen, og så håper jeg at du også har lyst til å se på min neste.